Hei og velkommen til Norsk Tolk. I denne videoen skal vi se på noen spørsmål og svar, som vil hjelpe deg å bestå norskprøven. La oss begynne. Hva synes du om strømprisen i Norge? Jeg synes strømprisene i Norge er veldig høye. Det er ikke alltid enkelt å betale regningene. Norge er et rikt land, og det er vanskelig å forstå hvorfor strømmen er så dyr. Med lange vintre her er folk avhengige av strøm for oppvarming. Jeg mener at politikerne må finne en løsning på dette. Staten bør hjelpe folk med de høye strømprisene. Hvis folk må betale for mye for strøm, blir det mindre penger igjen til mat, drikke, barn og sosiale aktiviteter. Dette er ikke bra, hverken for folk eller samfunnet. Det er viktig at vi finner en måte å gjøre strømmen mer rimelig for alle. Hva får du mest dårlig samvittighet for? Jeg får ofte dårlig samvittighet fordi jeg ikke har nok tid til familien min. Jeg har en familie som bor i utlandet. Jeg kom til Norge for 2 år siden, og jeg har ikke sett dem siden. Jeg savner dem veldig, og ringer dem så ofte jeg kan. Men jeg har også mye å gjøre her. Jeg går på voksenopplæringsskole for å lære norsk, og i tillegg har jeg en deltidsjobb. Jeg prøver å spare penger for å kunne hente dem hit, men det er ikke lett. Jeg føler at jeg burde gjøre mer for dem, men vet ikke alltid hva. Jeg håper virkelig at jeg snart kan være sammen med dem igjen. Hva synes du om været i Norge? Eksempelsvar 1. Jeg synes at været i Norge er veldig flott og spennende. Det er ofte kaldt, snø og is her, spesielt om vinteren. Jeg er glad i sånne værforhold, fordi jeg liker å gå på ski, ake og lage snømenn. Jeg synes også at det er vakkert å se de hvite landskapene og de frosne vannene. Jeg liker å se på nordlys, som er et magisk skue på himmelen. Jeg synes også at det er fint å ha så lange dager om sommeren og så korte dager om vinteren. Det gjør at jeg setter mer pris på solen når den er framme. Jeg trives godt med det norske været, fordi det gir meg mange muligheter til å ha det gøy. Eksempelsvar 2. Jeg synes at været i Norge er veldig utfordrende og vanskelig. Det er ofte kaldt og mørkt her, spesielt om vinteren. Jeg er ikke vant til så lave temperaturer og så lite sollys. Jeg fryser nesten hele tiden, og jeg blir lett deprimert. Jeg savner det varme og solrike været i Ukraina, hvor jeg kunne gå ut og nyte naturen. Jeg synes også at det er rart å ha så lange dager om sommeren og så korte dager om vinteren. Det forvirrer døgnrytmen min. Jeg prøver å tilpasse meg det norske været, men det er ikke lett. Jeg håper at jeg snart kan finne noe positivt ved det. Hva er du mest takknemlig for i livet ditt? Jeg er mest takknemlig for at jeg har fått en ny sjanse i livet i Norge. Jeg har flyktet fra krig og jeg har mistet mye, men jeg har også lært mye. Jeg har lært å sette pris på frihet, fred og menneskerettigheter. Jeg har lært å være sterk, modig og selvstendig. Jeg har lært å respektere andre kulturer, språk og religioner. Jeg er takknemlig for at jeg har fått muligheten til å studere norsk, få en utdanning og en jobb. Jeg er takknemlig for at jeg har møtt mange snille og hjelpsomme mennesker her, som har støttet meg og tatt meg imot. Jeg er takknemlig for at jeg lever i et trygt og vakkert land. Hva synes du er viktig i livet? Det viktigste i livet for meg er familie og helse. Å ha folk som bryr seg og være frisk, det betyr mest. Penger er nødvendige, men ekte lykke kommer fra gode relasjoner. Jobb er viktig for å tjene penger,
men ikke like viktig som å ha et godt forhold til de rundt meg. Så, familie og helse er kjernen i mitt liv. Det gir meg glede og mening. Å føle seg elsket og være frisk gir en indre ro. Selv om penger og jobb er nødvendige, setter jeg pris på de nære båndene og helsen mest. Hva bør man gjøre for å ha et godt ekteskap eller samliv? For å ha et godt ekteskap eller samliv, er det viktig å ha god kommunikasjon, respekt og tillit til hverandre. Det betyr at man bør lytte til hverandre, være åpen om følelser og tanker, og unngå å kritisere eller angripe hverandre. Man bør også være villig til å tilgi og be om unnskyldning når man gjør feil. Det er også viktig å ha felles interesser og verdier, og støtte hverandre i målene man har. Man bør også gi hverandre personlig plass og frihet til å utvikle seg som individer. Til slutt bør man også ha en sunn og aktiv livsstil, og ta vare på helsen sin. Er det viktig at barna går i barnehage? Ja, det er viktig at barn går i barnehage. Der lærer de å samhandle med andre barn og voksne. De lærer å dele, ta ansvar og løse konflikter. Barnehagen hjelper dem med å bli selvstendige og med å ta vare på seg selv. Barna oppdager verden rundt seg gjennom lek, og de lærer om tall, bokstaver, farger, dyr og planter. Barnehagen gir dem også muligheten til å være kreative gjennom kunst, musikk, drama og dans. Det er et trygt sted hvor de har det gøy og er lykkelige. Alt dette gir dem verdifulle erfaringer og forbereder dem for skolen. Så, jeg synes virkelig det er viktig at barna går i barnehage for en god og allsidig utvikling. Eksempelsvar 2. Jeg synes det er viktig at barn går i barnehage, men problemet oppstår når de begynner så tidlig som 1 år. Barnehagekostnadene er ofte høye, spesielt for familier med flere barn eller lav inntekt. Barn som er mye borte fra foreldrene, spesielt i ung alder, er ikke ideelt, da de trenger nærhet og kjærlighet fra mamma og pappa. Selv om barn lærer mye og blir selvstendige i barnehagen, kan det føre til svekkede bånd mellom barna og foreldrene, noe som ikke er ønskelig. Sterke bånd er viktige for en sunn oppvekst. Bør barna bruke sosiale medier, eller ikke? Jeg mener at barn kan bruke sosiale medier, men det er viktig å ha klare regler og grenser. Sosiale medier gir dem muligheten til å holde kontakt med venner og familie, dele interesser og lære nye ting. Som foreldre er det viktig å kontrollere hva barna gjør på nettet. Det må være en balanse mellom online og offline aktiviteter. Det er nødvendig å være oppmerksom på hva de deler og ser på nettet, og det må være tillit mellom foreldre og barn angående bruken av sosiale medier. Jeg mener at 13 år er en passende aldersgrense for å starte med sosiale medier, men noen apper krever at man er over 18 år. Hva liker du å gjøre når du er alene? Når jeg er alene, liker jeg å bruke tiden på å lære norsk. Jeg finner det veldig givende å kunne forstå og snakke språket i det nye landet. Jeg bruker ofte tid på å lese norske bøker og se på norske filmer for å forbedre språkferdighetene mine. Jeg liker også å gå turer i naturen. Norge har så vakre landskap, og det gir meg ro i sinnet. Noen ganger liker jeg bare å sitte stille med en kopp kaffe og reflektere over livet.
Det er viktig for meg å ha litt tid for meg selv. Det hjelper meg å slappe av og lade batteriene. Fortell om en skole du kjenner. Jeg vil gjerne fortelle om min videregående skole. Den lå i en stor by og var ganske stor. Lærerne mine var vennlige, men litt strenge med lekser og oppgaver. Det var ikke så mange morsomme aktiviteter, fokuset var mer på karakterer og fag for universitetet. Elevene kom fra forskjellige steder, og jeg ble kjent med mange venner som jeg fortsatt har kontakt med. Jeg gikk der i 2 år, og det ga meg mange minner. Selv om det var utfordrende, var det en viktig tid i livet mitt som jeg aldri kommer til å glemme. Fortell om en person som du setter pris på. Eksempelsvar 1. En person jeg setter stor pris på, er moren min. Etter å ha snakket med henne, føler jeg meg alltid bedre. Hun er utrolig tålmodig og har gjennomgått mye for vår skyld. Mor har alltid vært der for meg, støttet meg og veiledet meg gjennom livet. Hennes tålmodighet og kjærlighet har virkelig gjort en forskjell. Jeg føler meg heldig som har en mor som bryr seg så mye og har gitt meg verdifulle livserfaringer. Hun er en viktig del av livet mitt, og jeg setter pris på alt hun har gjort for meg. Eksempelsvar 2. En person jeg liker veldig godt, er venninnen min, Maria. Hun er alltid der for meg og gjør dagen min bedre. Maria er veldig støttende og sprer alltid glede. Vi har hatt mange morsomme stunder sammen, og jeg setter pris på at hun alltid stiller opp. Hun er også veldig morsom, og vi ler mye sammen. Å ha Maria som venninne gjør livet mitt lysere. Jeg er takknemlig for vennskapet vårt, og hun betyr mye for meg. Vi har delt så mange fine øyeblikk, og jeg ser alltid frem til mer tid sammen. Hvordan kan man være en god venn? For å være en god venn, er det viktig å være støttende, lyttende og respektfull. Det handler om å vise omsorg og interesse for vennens følelser og behov. En god venn er tilgjengelig når det trengs, deler gleder og sorger, og gir oppmuntring når det behøves. Å vise ærlighet og være pålitelig er også nøkkelkvaliteter. Man kan være en god venn ved å vise respekt for vennens meninger og valg, og samtidig være ærlig om ens egne følelser. Å være tålmodig, forståelsesfull og gi støtte i ulike situasjoner er også viktig for å bygge og opprettholde et sunt vennskap. Hva synes dere er den beste måten å bli kjent med nye folk på? Det finnes flere måter å bli kjent med nye mennesker på. En god måte inkluderer å delta i sosiale aktiviteter som språkkaféer og lignende. Å være med på sportsaktiviteter, som fotball eller ski, gir også mulighet til å treffe nye folk med samme interesse. Noen velger å jobbe frivillig som en måte å bli kjent med mennesker, samtidig som de bidrar til noe positivt i samfunnet. Sosiale medier har også blitt mer populært for å knytte kontakt med mennesker som deler samme interesser. Det viktigste er å være åpen, vennlig og klar til å delta i samtaler. Å vise interesse for andre, være positiv og bidra til å skape nye vennskap er nøkkelen. Hva som er best, å handle i butikk eller på nett? Jeg foretrekker å handle i butikk fordi det gir meg sjansen til å se produktene selv og kjenne på kvaliteten. Å gå rundt i butikken lar meg velge det jeg trenger, og det hjelper meg å praktisere språket mitt, bli kjent med norske ord og oppleve den lokale kulturen.
Selv om det noen ganger kan være utfordrende, synes jeg det er en god måte å lære på. Noen varer er imidlertid ikke tilgjengelige i butikken eller i nærheten, og da er det lettere å handle på nett. Noen ganger er det også billigere å kjøpe fra utlandet på nett, selv om jeg må være obs på toll og gebyrer. På nettet er det enklere, men jeg føler at butikkopplevelsen gir mer interaksjon og innsikt. Hvordan bruker du PC-en på skolen? På skolen i Norge er det nødvendig å ha en PC, og jeg bruker den til flere ting. Jeg bruker Word-appen for å skrive tekster og logge meg inn på skoleplattformen og andre nettsider som er viktige for opplæringen. På PC-en tar jeg også prøver og øver på å skrive og høre norsk. Hvis det er vanskelige ord, bruker jeg oversettelsesapper for å oversette dem til mitt eget språk. Det er nyttig å finne informasjon på nettsider for alt vi trenger å lære. PC-en hjelper meg virkelig med studiene mine og gjør det lettere å følge med på skolen. Fortell om høsten. Hva gjør du? Hva slags klær velger du? Hvordan er været? Og liker du det eller ikke? Høsten er ikke min favorittårstid. Det blir kaldere, og regnet er ikke så gøy. Jeg må ha på meg tykke klær, og det er litt plagsomt. Å gå turer er ikke fristende når det er kaldt ute. Jeg liker sol og varme bedre. Bladene faller, og høsten gir lys til å være inne med noe varmt å drikke. Selv om det er koselig, savner jeg sommeren. Jeg føler meg mer glad når det er varmt. Høsten er ikke min favoritt, men jeg prøver å finne koselige ting å gjøre selv om det er kjøligere. Noen ganger tenner jeg stearinlys, leser en bok og skaper en hyggelig atmosfære. Bør vi fjerne hjemmelekser fra skolen? Ja, jeg mener at vi bør vurdere å fjerne hjemmelekser fra skolen. Selv om det kan være nyttig å øve på ferdigheter utenfor klasserommet, kan hjemmelekser være stressende for elever. Noen elever kan ikke få hjelp til å gjøre leksene hjemme som noen andre. Dette kan føre til ulikhet. I stedet tror jeg at vi kan bruke tiden i klasserommet mer effektivt, og vi kan tilrettelegge for mer varierte læringsaktiviteter. Dette kan bidra til å fremme et mer inkluderende læringsmiljø og gi alle elever like muligheter til å lykkes. Er alkohol viktig for å få et godt sosialt liv? Nei, man trenger ikke alkohol for å ha det bra med venner. Selv om noen drikker når de er sammen, finnes det mange andre måter å ha det gøy på. Vi kan spise og drikke noe godt, gå på tur, eller bare slappe av uten alkohol. Det er viktig å huske at for mye alkohol kan føre til helseproblemer og sosiale problemer. Derfor er det viktig å være åpen for andre alternativer, og finne glede og tilfredshet med andre uten alkoholen. Det viktigste er å ha det moro sammen, uansett hva vi gjør. Bør foreldre unngå å drikke alkohol foran barna? Ja, jeg mener at foreldre bør være forsiktige med å drikke alkohol foran barna sine. Barn ser opp til foreldrene sine som rollemodeller, og deres atferd kan påvirke barnas oppfatning av hva som er akseptabelt. Å drikke alkohol foran barna kan gi dem inntrykk av at det er normalt eller akseptabelt å drikke i ulike situasjoner. Dette kan være skadelig for barnas utvikling og kan øke risikoen for at de selv begynner å drikke tidligere.
Det er derfor viktig for foreldre å være bevisste på sine alkoholvaner og vise et sunt forhold til alkoholforbruk, spesielt i nærvær av barna sine. Fortell om hvordan det er å bo i Norge. Å bo i Norge er veldig fint. Landet er vakkert, og naturen er fantastisk. Vinteren er kald, men det er varmt og koselig inne. Sommeren er fin, og solen skinner lenge. Folk i Norge er vennlige og hjelpsomme. Det er gode skoler og helsevesen. Offentlig transport fungerer bra, og byene er rene og trygge. Jeg liker å dra på tur i skogen eller langs fjorden. Naboene mine er vennlige og hyggelige. Vi hilser på hverandre når vi møtes utenfor, og noen ganger stopper vi og prater sammen. Vi hjelper hverandre også når det trengs. Alt i alt er å bo i Norge en fin opplevelse. Kan du fortelle om norsk skolesystem? I Norge har vi et godt skolesystem. Barn begynner på skolen når de er rundt 6 år gamle. Grunnskolen varer vanligvis i 10 år, fra 1. til 10. klasse. Vi har også videregående skole, som varer 3 år. Etter videregående skole kan man velge å gå på universitet eller høyskole for å studere videre. Skolen er viktig for oss, og det er gratis å gå på både grunnskole og videregående skole. Vi lærer mange fag, som matematikk, norsk, engelsk, naturfag og samfunnsfag. Noen ganger har vi også fysisk aktivitet og kunst og håndverk. Lærerne er flinke og hjelpsomme, og de er der for å hjelpe oss å lære. Sammen med skolearbeidet har vi også ferier og fridager hvor vi kan slappe av og ha det gøy med venner og familie. Kan du fortelle hva nettvett er? Nettvett handler om å oppføre seg pent og trygt når man er på internett. Det betyr å være snill mot andre mennesker på nettet og ikke skrive stygge ting til dem. Man bør også være forsiktig med å dele personlig informasjon, som navn, adresse og telefonnummer, med fremmede på nettet. Det er lurt å tenke før man klikker på lenker eller åpner vedlegg i e-poster, fordi noen ganger kan det være farlig. Det er også viktig å respektere andres rettigheter og opphavsrett når man deler bilder eller tekst på nettet. Ved å være nettvettig kan vi hjelpe til med å skape et hyggelig og trygt internett for alle. Kan du fortelle om HMS på norske arbeidsplasser? På norske jobber er HMS, helse, miljø og sikkerhet, veldig viktig. Det handler om å sørge for at alle er trygge når de jobber. Sjefen har et ansvar for å passe på at jobben er trygg, og det innebærer å lære oss hvordan vi kan unngå farer. Det betyr å bruke riktig utstyr og følge regler som gjør arbeidsplassen sikker. Det er også viktig å ha ting som kan slukke branner og hjelpe hvis noen blir skadet. Hvis noe farlig skjer, må vi vite hva vi skal gjøre for å holde oss selv og andre trygge. Når HMS er bra, skjer det færre ulykker og mindre skade. Derfor er det nødvendig at alle tar HMS på alvor og samarbeider for å sikre en trygg og sunn arbeidsplass. Når alle ansatte bryr seg om HMS, kan vi jobbe bedre sammen og føle oss trygge på jobb. Det er viktig å huske at vi alle har en rolle å spille for å opprettholde god HMS på jobben vår. Hvordan kan skolen og hjemmet samarbeide på en god måte? Skolen og hjemmet kan samarbeide på en god måte ved å ha god kommunikasjon og gjensidig støtte. For eksempel kan skolen regelmessig kommunisere med foreldre gjennom foreldremøter,
meldinger og individuelle samtaler for å dele barnets fremgang og eventuelle bekymringer. På samme måte kan foreldre støtte skolen ved å sørge for at barna gjør leksene sine. I tillegg kan de delta i skolearrangementer og tilby å hjelpe til med frivillig arbeid på skolen. Dette skaper et felles mål om å fremme barnets utdanning og velvære. På denne måten kan skolen og hjemmet arbeide sammen for å sikre at barnet får den nødvendige støtten og ressursene som trengs for å lykkes både akademisk og personlig. Kan du fortelle om hva du vil gjøre når du er ferdig med norskprøven? Når jeg er ferdig med norskprøven, håper jeg virkelig å kunne få en jobb eller starte videreutdanningen min. Kanskje jeg kan finne en jobb der jeg kan bruke språkkunnskapene mine og samtidig lære enda mer. En annen mulighet er å vurdere å søke om å ta en utdanning videre. Jeg er veldig motivert og klar til å gjøre alt som trengs for å lykkes. Etter å ha lagt ned innsatsen på norskprøven, ser jeg frem til å ta en liten pause for å slappe av. Når prøven er over, planlegger jeg å sette meg ned og nøye planlegge mitt neste steg fremover. Det kan være lurt å vurdere ulike muligheter og veier jeg kan ta, slik at jeg kan ta et informert valg om hva som vil være det beste for meg og mine fremtidsplaner. Jeg er spent på å se hva fremtiden bringer, og jeg er klar til å ta fatt på nye utfordringer med et positivt og målrettet tankesett. Det var alt for denne videoen. Masse lykke til med norskprøven! Hvis du har noen spørsmål eller flere temaer du ønsker å høre om, skriv det gjerne i kommentarfeltet.